må du bli hørt. Må du bli sett. Syns du ikke du får nok igjen? Om du gir din kunst til meg, i det minste gir den til deg. Hvorfor holder du på med det du gjør? Du må spørre deg sjøl. Tenk om ingen så på. Ville du fortsatt? Ikke for du vil, men for du må. Kun for deg sjøl, ikke for en nasjon. Det er det som ville vært en sensasjon. Må du bli kjøpt? Må du bli drept? Og stille deg ut for en kver pris? Er det ingen bønn? Ingen foldede hender? Ingen tråd så sterkt nok tvinner seg rundt din fot og tvinger deg til å slå rot, så du kan vokse deg stor og sterk helt for deg sjøl i ro. Ikke for en nasjon. Det er det som ville vært en sensasjon. Ikke for oss eller vår nasjon. Det som ville vært en sensasjon. Vi kan stå tett som to strå, eller hver for oss om vi må. Og vinden kan knuse så hardt han vil. Det betyr ingenting om både du og meg skulle knekke, om i en flod vi drukne, om du og meg skulle stå i brann. For vi er allerede i flamme, og i bakken våre frø skulle brutt, om vi skulle spirt igjen med to. Kun for oss sjøl, ikke for en nasjon. Det er det som ville vært en sensasjon. Sjøl ikke for en nasjon. Det som ville vært en sensasjon.